Anvendt statistikk. Vi fortsetter med kapittel A, altså vedlegg A, og ser da på mengdelære, og spesielt skal vi se nå på operasjoner. Og mengdeoperasjoner, det ser vi på del inn i to moment. Det ene er selve matematikken rundt det, og det andre er Venn-diagram, som er en visualisering og illustrering av de matematiske mengdebegreper og mengdeoperasjoner. Et par kommentarer. Mengdeoperasjoner, det brukes til å konstruere nye mengder fra to gitte mengder A og B. Og mengdeoperasjoner, det er da nært koblet til logiske konnektiver, og, eller og ikke. La oss definere det vi kaller snitt mellom mengder. Så snittet mellom mengdene A og snitt B, det er da mengden av alle x i utfallsrom omega, slik at x er i A og samtidig x er i B. Så legg merke til det at snittet, altså den der, det er da assosiert med denne operasjonen. Så dette er da den matematiske versjonen av det, og dette her er da definisjonen av snittet mellom mengdene A og B. La oss visualisere dette her ved et Venn-diagram. Og snittet mellom A og B, det er altså der A og B overlapper. Så snitt er da, kan du si, overlapping. Overlapping mellom to mengder. La oss ta et eksempel på snitt. Og vi ser på mengdene. A ligger 3, 6, 7, 9. B lik det her, 1, 3, 7, 8, 10. Og vi ønsker å finne ut snittet mellom disse to mengdene her, A og B. Og da ser vi at da må de være i begge, og vi ser da at 3-eren er i begge, og 7-eren er i begge, og det er ingen andre som er i begge, som overlapper. Så overlappingen, eller snittet mellom A og B, er da mengden 3 og 7. Så igjen da, så ser vi at det er bra å illustrere det her ved et Venn-diagram, og vi ser at 3 og 7 overlapper, og det er disse to her som representerer da overlappingen mellom mengdene A og B i dette tilfellet. La oss nå se på definisjonen av operasjonen union mellom mengder. Altså union mellom A, union B. Det er da lik mengden av alle x i utfallsrommet omega, slik at x er element i A, eller x er element i B. Så den union-operasjonen her er assosiert med denne operasjonen, og det er altså en ny mengde. Hvis vi skal illustrere hva vi mener med union i et Venn-diagram, så ser det altså sånn ut. Og vi kan se på det her, union, som eller. Så det er da både A og B, eller begge av dem. La oss se på et eksempel på union mellom mengder. Og vi ser på samme mengde A og samme mengde B som vi hadde tidligere. Union da mellom disse to mengdene, det er da lik enten A eller B om du vil, så er det da 1, 3, 6, 7, 8, 9 og 10, så det er alt som er her nå. Både dem som bare er i A, og dem som bare er i B, og også dem som er i begge mengder. Så det er det som er union her, det er altså det som bare er i A, eller bare er i B, eller i begge av dem. Så det er alt som er innenfor A og B, uansett om det overlapper eller ikke. Definisjon, komplement. Komplementet A med en strek over, og det er forskjellige måter å skrive det her på. Noen skriver det med A strek sånn, noen skriver det A C sånn som dette her, så det er forskjellig notasjon i litteraturen. Men vi kommer til å beholde denne notasjonen her nå med en strek over som A not, eller komplementet. Og komplementet til det A, det er alle element X i omega, men som er slik at X ikke er i A. Det betyr at A komplement, altså hvis A-en selv er da den sirkelen her,
Så komplementet til da, altså ikke A, det da alt annet, men du må være innenfor universet vårt, som omega, så da A komplement, alt som ligger utenfor A i dette tilfellet. Eksempel på komplement. Vi ser igjen på dette utfallsrommet, 1-10. Vi har da en mengde A som 3 og 7. Så vi har da den der, og den der er det som utgjør A. Og da skjønner vi at hva som sier 3 og 7 er det som utgjør A, så tar vi og det som ikke er A da, det er alt det andre. Med andre ord, komplementet er dermed alt det andre, altså hvis vi tar bort 3 og tar bort 7, så alt det vi da står igjen med, her nå, det er det som utgjør komplementet her nå. Og igjen da, så er det sånn at A-en i vårt tilfelle, det er da mengden 3 og 7. Så det betyr at alt det andre her, det er da komplementet til A, som i dette tilfellet er dette her. Alt det som er i universet vårt, bortsett fra 3 og 7. Differens mellom mengder. Differensen mellom mengder A og B, det er da mengden av alle elementer i A, slik at X ikke er i B. Og da ser vi her at det som illustrerer det da, det er da at A minus B, det er da den halvmånen her nå, det er alt da som er i A, men vi må da trekke fra det som også er i B her nå, og da må vi trekke fra på en måte det blå her nå. Så det vi står igjen med da, etter å trekke fra det blå, det er da dette området her, som er da som en halvmåne. Det er det som er differensen mellom A og B. La oss se på et eksempel på differens mellom mengder. Vi ser da på A 3679, og B denne mengden her. Differensen skal stå her. Differensen da mellom A og B. Differensen mellom A og B er da 6 og 9, for det vi da ser her, at vi må trekke fra 3, og vi må, for den inngår der, og vi ser da at vi må trekke fra 7, og vi må også, så det vi står igjen med da, er bare disse to her, 6 og 9, og det er dem som da overlever. Så det som står først her, er på en måte det, er det vi må trekke fra. Så de vi har muligheten å trekke fra er B, som det som kommer etter her nå. Så se på det eksempelet her, for det er et ganske godt eksempel på det som er da differensen mellom to mengder. Og igjen da, så ser vi at dette her er da en illustrasjon på differensen mellom to mengder A og B, så da må vi trekke fra alt som er innenfor B-en her nå, og står igjen bare med den grønne halvmånen. Så en definisjon om disjunkte mengder som er veldig viktig. Disjunkte mengder kommer vi til å bruke mye i det kurset her, så noterer dere det først som sist. To mengder A og B i disjunkte, dersom snittet mellom dem er null. Det betyr ingen overlapping. Så når det ikke er overlapp, da er de disjunkt. Og det er veldig viktig egenskap om to mengder er overlapp eller ikke, så det kommer til å bruke som sagt veldig mye her med det kurset her. Så her er det altså Venn-diagram da, ingen overlapp, og det er litt da disjunkt. Så det er viktig å notere seg, denne illustrasjonen her er ekstremt viktig, og det forenkler livet i veldig mange sammenhenger når to mengder er disjunkt. Da kan vi gjøre en del forenklede regninger, og det kommer vi til å bruke, som sagt, oss veldig mye av i det kurset her. La oss ta et eksempel på det her med disjunkte mengder. Og vi ser igjen da på denne mengden A, og nå har vi denne mengden B, og da ser vi at her skal det stå da disjunkt. Og disjunkte, og de her er da disjunkte mengder, fordi at
Fordi at snittet mellom dem er den tomme mengde, og der ser dere igjen at vi trenger da begrepet tomme mengde. Det er veldig viktig, og det betyr at vi kan gjøre en del operasjoner, forenklede operasjoner med mengden A og B i det tilfellet når de ikke overlapper i hele tatt. Altså ingen overlapp. Og den ingen overlappen her, altså disjunktet, kan vi da illustrere ved et Venn-diagram, nemlig på denne måten her, ingen overlapp. Da er det disjunkt. Et par kommentarer, og vi ser da på det disjunkte tilfellet. Når vi har disjunkte mengder, så er det et veldig viktig begrep i matematikk, og det forenkler verden vår i veldig mange tilfeller. A og B er disjunkte, det betyr at union representerer summen av arealer, altså A union B, det er da bare representerer da summen av disse arealene her nå. For det at det vi også ofte får da når vi tar union, det da får vi en overlapp, altså vi får en dobbelttelling akkurat der nå. Og da kan vi også huske på når vi kommer dit nå, den spesielle og generelle addisjonssetninga, hvordan de er relatert med om de aktuelle mengdene da er disjunkt eller ikke. Det kommer vi tilbake til. Så det viktige takeaway nå er at disjunkthet er viktig, og det er tilfeller vi skal se på gjentatte ganger. La oss oppsummere denne videoen her om mengdeoperasjoner. Vi har sett på en del matematiske uttrykk, og de kan med fordel illustreres og visualiseres via Venn-diagram. Vi har sett på da, det her er snittet mellom to mengder, som er altså den snittoperasjonen der, som er da assosiert med og-symbolet. Vi kan tenke på det som og, snitt kan vi også se på som og. Det der kan vi se på som eller, som er da union, og den ringer på en u, det er i hvert fall min huskeregel, og den ringer på en u, den her, så ser jeg på det som, husker jeg på det som union. Så det er på en måte eller, og det er da assosiert med denne operasjonen der, som er da eller. Så vi kan tolke som eller hvis vi skal assosiere tekst ved den operasjonen, hvis vi skal assosiere da et norsk språk ved den operasjonen. Vi har da komplementet til en begivenhet A, eller til en mengde A. Det er da alle elementer i X slik at du ikke er i A. Så den A-en der, det er som en not, som også brukes da komplementet C i en del notasjoner, men vi kommer til å holde oss til denne streknotasjonen der med den not-streken på toppen. Hvis vi tar differansen mellom to mengder, så er det alle X i A slik at X ikke er i B. Legg merke til likheten eller forskjellen da, mellom disse to her, at når vi tar komplementet av A, så tar vi da komplementet sammenlignet med universet eller utfallsrom omega, mens her da tar vi A da som utgangspunkt i stedet for omega. Så de er ellers ganske like disse her, men avhengig av da hva er det vi trekker fra i den sammenheng. Så ser vi at dersom snittet mellom to mengder A og B er null, da er A og B disjunkte. Disjunkte. Og når de er det, disjunkte A og B, så er det veldig viktige egenskaper vi skal se på. Og helt til slutt, Venn-diagram bare illustrerer og visualiserer alt dette her, så prøv å assosiere dette her ved Venn-diagram, i tillegg til matematikken, for da får vi både den intuitive forståelsen og også den tekniske, matematiske forståelsen av det her, som vi også trenger når vi skal gjøre utregninger. Så begge deler, intuisjon og matematikk, er bra å ha i forbindelse med en mengdelære. Da er vi godt rustet til å gjøre store og små oppgaver.